virkelig glad. Jeg kreativ leder for festivalen. Det gikk veldig bra. Jeg fikk illustrert flere av de formatene som jeg ønsker at festivalen skal inneholde. Aller mest fornøyd med mottakelsen og effekten av regnbuen over byen. Jeg heter Marianne Rønning, jeg prosjektleder i Bergen Lights. Denne regnbuen har jo vært rundt omkring siden 2009, over både Berlin og New York. Og at vi fikk denne hit var helt fantastisk. Det er jo Bergen Sentrum AS som kom med ideen om en lysfestival. Og bakgrunnen er jo at det er mørkt og kaldt og vått i januar. Men så har vi sett eksempler på det rundt omkring i verden, at byer har snudd vinterhalvåret til å bli en årstid for kultur. Ja, det er veldig interessant at vi har fått med dette fagmiljøet også. En ting er på en måte det kulturelle og underholde aspektet ved en sånn festival, men en annen ting er også å etablere en slags diskurs for hva offentlig belysning er for noe. Det vi har klart er jo å gjennomføre en lysfestival i en liten målestokk. Nå vil vi bli større. Så vi håper at folk kommer på banen og bidrar, sånn at vi kan få en større lysfestival i januar 2021. Det er egentlig bare økonomi og fantasien som setter grenser for hva man kan gjøre. Vi kan bli verdensledende på dette feltet, overbevist om.